lavt blodsukker. Personer som har sykdommen diabetes type 1 og type 2 er utsatt for lavt blodsukker. Dette kan være livstruende. Alle sammen hit! Jeg kan ikke være sammen med dere hele timen i dag, så jeg må gå om det nå, og så er jeg tilbake om et kvarters tid. Så spiller dere innebandy så lenge, ok? Fysisk aktivitet, alkohol og stress kan være med på å senke blodsukkeret. Førstehjelpstiltak ved lavt blodsukker når personen er våken. Kasper, kan jeg hente sekken hans, han har fått føling igjen? Ja, det skal jeg gjøre. Lavt blodsukker kan oppstå når personen har fått i seg for mye insulin i forhold til matinntaket. Gi noe søtt som for eksempel juice, melk eller annen sukkerholdig drikke. Brødskive, da. Ja, takk. Gi deretter mat som inneholder langsomme karbohydrater, for eksempel en brødskive med honning, syltetøy eller brunost. Bli hos personen til vedkommende har spist opp maten, og følg med på hvordan personen har det. Skulle personen igjen få tegn på lavt blodsukker, ring 113 og be om hjelp. Personer med diabetes type 1 og 2 kan også få for høyt blodsukker. Dette kan oppstå hvis personen har tatt for lite insulin i forhold til matinntaket. Høyt blodsukker kan være en alvorlig tilstand som trenger legebehandling og avansert behandling i sykehus. Ring 113 og be om hjelp og veiledning.